Nå er vi på vei til Jessheim, der vi skal besøke Siri. Hennes mål det er jo å sette opp et fortøv langs skoleveien på Kisa på hjemstedet hennes. Under første kurs her nå i høst så fikk hun greie på at et fortøv det koster ganske mye. Så jeg er litt spent på hvordan hun har gått løs på dette prosjektet, for det var nok ikke like lett som det hun først hadde trodd. Her bor det liksom små barn rundt omkring, og så synes jeg veien er trang når jeg kjører i bil. Det er litt sinnssykt at de skal kunne gå her. Og her blir det 80-soner faktisk. Hallo! Hei så! Hyggelig å se deg. Lige så. Slår deg ned på Jessheim-benken. Å, takk. Hvordan går det? Bra. Nå er det jo en stund siden vi så hverandre. Det var første kurshelgen i september. Stemmer. Og da var du hadde jo en plan om et fortau. Du kan jo fortelle selv litt hva slags aha-opplevelse du fikk underveis. Fortau er en krevende jobb, eller det er mye som må legges ned da, av innsats for å få til et fortau. Så det ligger ikke der enda. Nei, og jeg ble litt overrasket over hvor dyrt det var, for å være ærlig. Det ble jo. Det er helt sinnssykt dyrt med fortau. Det hadde jeg aldri trodd. Hva endte prislappen på sånn sirkus? Jeg tror vi var oppe mellom 20 og 40 millioner for den strekka det jeg snakket om. Men hva tenkte du liksom når du fikk den beskjeden om at okay, det er ikke så lett som du tror? Da ble det liksom, hvilken ende skal man begynne? Hvem skal man prate med? Hvordan skal man på en måte få litt oppmerksomhet rundt det her? Da? Jeg vet at det er mange som bryr seg om det, men hvordan skal man få tak i alle de personene uten å ringe en og en eller gå og ringe på hver dør? Da? Det var litt vanskelig. Hvordan har du gått løs på det? Sendt utrolig mye mail og prøvd å få prate med folk og fått i gang noe. Vi pratet litt om å ha fakkeltog. Jeg er i hvert fall inne på den ideen. Under den første kursdelingen fikk man liksom satt litt med rammene. Hva var det du følte at du fikk ut av det? I hvert fall den siste dagen så vet jeg at du kanskje fikk litt aha-opplevelser. Ja, det var jo litt det å på en måte se omfanget av prosjektet da, som skulle settes i gang. At det var en fylkesvei, at det da må gjennom statsforvalter i Viken, som det nå heter. Og litt sånn at det er mange ulike prosesser da, man må igjennom for å få til noe sånt. Det er ikke bare å gå til lokalpolitikeren rundt hjørnet og si at du, dette må vi få til, og så er det fiksa på en uke. Liksom. Jeg fikk inntrykk av at du på en måte var ganske bestemt med en gang på at et fortøv det er det jeg vil få til. Hvorfor var det det du endte på? Jeg vil jo at folk skal være trygge i bygda, at det er mulig å bo der og ferdes rundt, men som det er nå så er det ikke det. En måte å bli hørt på er å ta kontakt med lokalavisa. Derfor har Siri avtalt å møte journalisten Carl Christian Engstad fra Romerikes Blad. Jeg klarte selvfølgelig ikke å la være og benytter anledningen til å stille han noen spørsmål. Jeg lurer jo på hvordan jeg kan påvirke mitt lokalsamfunn. Det er svaret jeg håper på å ende opp med. Og da har jo media en ganske stor rolle, tenker jeg. Hvis jeg skal ha lyst til å fronte prosjektet mitt, eller hvis jeg skal bare legge det fram til noen, så kan jo media være en god vei. Men så kan jeg også tenke noen ganger at det er litt vanskelig å få kontakt med dere. Hva er liksom de totteste tips for å komme i lokalavisa? En grei ting å tenke på er jo at noe alle aviser har som mål er å nå flere lesere under 40 år. Så om tenåringer og unge voksne i 20-årene begynner å ta kontakt med oss, så er det ingenting vi ønsker mer. Og da er det ikke noe annet mer du trenger å gjøre enn å bare ta en telefon eller sende en e-post og si hva du tenker på og hva du ønsker å få til. Og så blir det fort en avissak ut av det. Om de får frem hva de ønsker og hvordan de ser for seg utviklingen i kommunen sin, så gir jo det også lokalpolitikerne innsikt i hva det er de vil ha. Og det øker jo igjen sjansen for å påvirke styringen av kommunen. Så om det kun er de eldre og de erfarne og voksne som skal være i media, så er det deres verden vi skaper. Så de unge må bare våge å være med og skape den verden de vil ha. Hva slags effekt kan det ha å få saken sin trykt i avisa? Vel, om det er en god sak, så ender den jo opp med å bli lest av tusenvis av lesere som vi ser kan bruke flere minutter på en sak. Og når vi da tar din sak, og så stiller vi ordføreren direkte spørsmål, ungdommen vil ha det sånn her, hvorfor kan de ikke få det sånn, så får spørsmålet en mye større tyngde enn om du for eksempel sender en e-post til post som blir liggende i kommunens postliste i månedsvis. En mye større sjanse for å få gjennomslag for dine ideer og dine ønsker om du tar kontakt med media og får saken publisert.
I dag har jeg også avtalt å møte fungerende varaordfører i Jessheim kommune for å høre litt om hennes tanker rundt Siris prosjekt og hvordan unge bør gå fram for å påvirke større endring. Mange av deltakerne de har tatt mot til seg, de har gått og banket på døra til ordføreren, og så har det gått ganske bra. Tror du det er sånn i alle kommuner? Ja, det tror jeg faktisk. Altså, kommunestyrer og politikere i kommunen er veldig opptatt av å høre på ungdommene. Enhver som banker på døra til en ordfører eller en politiker vil bli tatt veldig godt imot og hørt. Nei, fordi man kan kanskje ha... Jeg har i hvert fall et inntrykk av at okay, det er så mange som blir hørt, så jeg tror ikke min stemme har så mye å si. Men da er det litt feil å tenke sånn. Ja, helt feil synes jeg egentlig, for du har stor gjennomslagskraft. Hvis du tar kontakt med politikere, altså, vi har en tendens til å høre veldig på dem som tar kontakt. Også her i Ullensaker så bor jo Siri. Hun er en av våre kursdeltagere. Hennes mål er jo til slutt å få satt opp et fortøv. Hvor viktig er sånne mennesker som Siri i et lokalsamfunn? Det er jo kjempeviktig. Og akkurat den veistrekningen som hun ønsker det fortøvet langs, den har jo også vært på radaren i kommunen her lenge. Men dessverre så er jo det en fylkeskommunal vei. Så da er det jo andre som må påvirke seg i kommunen, men kommunen kan også bidra. Og når noen sier klart og tydelig fra at her trenger vi en gang- og sykkelvei eller et fortau, så er det selvfølgelig kjempeviktig for at vi skal ta opp sakene. Hvis jeg aldri hører noe, så nei, da finner vi på noe annet å bruke penger på, for å si det sånn. Nå er det mange andre strekninger som noen vil ha også, så da lages det en prioritering i kommunen hvor man setter opp liste over hva som oppfattes som det viktigst. Og jo flere som er opptatt av en bestemt strekning, jo lenger opp på lista kan den komme. Før vi fortsetter praten, må vi selvfølgelig dra til begivenhetens sentrum. Ved det veistrekket der hun mener det er behov for tryggere skolevei. Ok, nå er vi her, hvor fortøvet forhåpentligvis skal være. Når vi kjørte hit nå, så fikk jeg jo ikke liksom sånn veldig inntrykk av at her har vi lyst til at skolebarn skal gå. Eller for så vidt voksne folk når ja. Vi skal til toget. Nei, det er ugunstig deluxe den veien her. Midt i 80-sona bortpå her nå, så er det inne i skogen der, så er det ganske stort felt der det er boliger med masse barnefamilier. Jeg ser bare på den lille stunden vi har stått her nå, på måten bilene kjører forbi her på. Det er ikke en vei jeg har lyst til å gå på. Nei, og det er jo noe med det at man skal på en måte sikre tilflytning til Nordskisa også som område, og ikke da bare Nordskisa sentrum, men også mulig å bo da på Almenninga, som dette boligområdet heter. Og da må det også være mulig å bo der og på en måte ferdes rundt til sentrum, til fritidsaktiviteter, til togstasjon, uten å være redd for at ungen din skal dø da. Jeg håper en dag at det er et fortøv her, og at dette her kan funke som en skikkelig skolevei. Det håper jeg også. Og så virker det som at du har kommunen på din side, og så håper jeg jo veldig at artikkelen i Romerikens Blad kan skape litt ekstra engasjement. Det håper jeg også, at det får piffa opp litt stemning her nå. Det har vært fint. Da er det på tide å kjøre hjemover. Prosjektet begynner å nærme seg slutten, og jeg vil gjerne se hvordan det går med de andre deltakerne. Den siste uka så har det kjedd litt. Jeg har fått svar av Lions, som jeg henvender meg til, og lurte på om de ønsket å støtte prosjektet litt. De ønsker å støtte med 6000 kroner, samt dugnadshjelp. Jeg har i hvert fall hatt et møte med ordføreren. Han synes det var veldig, veldig spennende prosjekt. Det er ganske lite som skal gjøres på den prosjektbiten her med stønadsordningen. Ja. Så det skal vi få fiksa ganske fort. Det er bare å sette seg ned en hardt time og få gjort det veldig snart nå, så tror jeg det skal bli gjort. Så en ny søknadsfrist nå til helga, så må vi få søkt på litt mer midler. Jeg var vel egentlig ganske opptatt av at dette her kan utvikle seg til noe mer. Det er jo det jeg også håper. At det kan bli noe, eller være en sånn start på et bygdomslag for å ha noe til unge voksne. Så begynner jeg ting å komme i boks ganske raskt fra herifra i hvert fall. Og da handler det om å være med å finne det man skal kjøpe i. Og da er det noe ferdig. Det er nok en stor mulighet til midler fra kommunen siden de har satt av penger. Det jobben nå er jo egentlig å sette sammen et hovedstyre fortsatt. Der har vi fått en liste av aktører eller næringsdrivende som er tilknyttet til Kryttsøy. Nei, det er jo bare å vente spent på svaret på den søknaden du sender, da, og så får vi krysse fingrene for at alt går veien. Ja, det får du, vet du. Sparebankstipsen har jeg enda ikke fått svaret av. Jeg får på den kommer snart. Det hadde vært tipptopp, og jeg bare krysser fingrene for at dere døm ønsker å støtte meg. Masse lykke til videre, da. Vi snakkes da, så masse lykke til. Jo, takk, takk. Ha det bra. Ha det. Min reise begynner å nærme seg slutt, og i neste episode er deltakerne igjen samlet for siste kurshelg. Jeg er spent på å høre hvordan det har gått med alle sammen.